De er modriske, de er betennige, de er i puberteten.
O gün kime sipariş edeyim? Bu seni ilgileriz. Allah'ı besle ben. Dağlama senin. Peki ağrısı da evi kuru gibi. Belki ne ilk kötü ses diyorsan açık et. Korku da evi de geldi firini. Tamamsa. Ben de rekam doğa bilirim. Ya ya, indime perfekte. Ben sikirde set. Çok yürüyünün aynı sebebi. Demetiyim. Sen de ağrısını ilkiz boksmış. Bir yerde şansım. Hepsi de ofis yandan. Sen ne yaptın değilsin, günün almışsın daha dört mühürlü eğilip sen tiyerin son yarın ekstraordinari eğilip kaldın avu kamufleri diğerli fiyatı ve tük lan uğramış yul. Bakamızın siyi attı, arkadaşlarımız yine hüp yapı meriyi bu kristi var. Ya Elisha böyle aklım göre gülten giyen. Ya sus bak, gitti tiyi köşkümesine ele sokakta gülüsü sokayım. Şimdi yani bu hükmeti yapmacın. Ve o sen sen kontrolü. Ya aşağı aşağı. Ben ona kadar hiye varsa bir yanın ayrılması bildiğimiz gibi rahatlayınız da mıydı? Chekhov! Konstantin Salishovsky! William Shakespeare! Det är som en detta här det är då en energikus maximalis. Och här gäller det att hålla god avstånd. För denna arten är som jag med ett på speed. Det går från 0 till 100 på 0,8 sekunder. En forsvarsmekanisme de har utviklet for å skremme bort rovdyr. Og de har en høy og skinnende latter. Brukt for å kommunisere med andre fjortenpåer. Jeg har også hørt at for å markere territoriet sitt, pleier de å gjerne gå fysisk inn på andre arter ved å avsette sine lukter ved å gi dem en lang svett. Nei, ingen annen art har det så gøy som den, skal jeg si takk. Og hører du en vild og skinnende latter, eller det mest kjedelige stemmer, så kan du vende skole seg til en bort. Det er en der har vi jo den nært beslektede Kaffikus vulgaris, en musikkelev. De har noen like fysiologiske trekk, men en helt annen atferd. La oss ta en nærmere kikk. Se her, ja, vi har prima eksemplaret er rett her. Den velkjente kaffekoppen er en svært viktig del av deres kamuflasje, og de plasserer dem i alle kriker og kroker for å markere territoriet sitt, slik at dramaelevene ikke får hele vannhullet for seg selv. Ja, det skulle ikke forundre meg om de plutselig bryter løs i en tilfeldig jam. Det er en av deres mest fremtredende kommunikasjonsmetoder. Thank you.
going on. The dust has only just begun to fall. Crop circles in carpet, sinking fag. Hva faen?
veldig lett å følge strømmen. Kantina? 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 Juleferie kommer. Russetiden nærmer seg. Bare 2,5 år igjen! Det er på tide å planlegge russetiden. Buss! Finner du ut av det senere? Etter et langt og spennende år er det endelig tid for eksamenstrekk. I første klasse er det veldig liten sannsynlighet for at du kommer opp i noe. Jeg håper jeg ikke kommer opp i matte. Det er en stor glede for meg å vite at Åse Marie Sandmark har kommet opp i matte! Gratulerer! Det er siste dagen før skoleavslutning, og det er på tide med årets hodetoppfest! Er det noen som er klare for å bli drita?! Hva er egentlig drita? Jeg vet ikke lenger. Sommeren kommer, og det er på tide å slappe av. Kjøleren vaks på strand. Kjøleren vaks med Netflix. Neste skoleår begynner andre klasse. Nå er vi kjent, større og bedre forberedt. Nytt skoleår, nye muligheter. Har du søkt stipend? Hun, altså. Går du studie, har du mulighet til å velge noen valgfag som psykologi. Hva? Geofag. Hva? Vanskelig matte. What the? Andre klasse er tiden hvor det er viktig å finne sin plass og seg selv. Finne sko, jeg har de samme. Jeg så meg, jeg har sånn 5 par. Å, kjær. Russetiden nærmer seg, og det er på tide å finne av hva man skal være med på. Buss! Van! Kanskje van? Vi tar sparkesykler. Det er eksamenstrekk, og alle i andre klasse må opp i et fag. Så lenge jeg ikke kommer opp i matte, så. Det er en stor glede for meg å møte at Åse Marie Sandmark har kommet opp i matte. Hei, hei, gratulerer så mye, hei. Det er igjen på tide med årets hodetoppfest. Er det noe som er klare for å bli drita? Fyre på jobba! Dette ender med at mange kommer bakfor i siste skoledag. Jeg skal aldri drikke. Etter en lang og fin sommer er det på tidene siste, mest krevende året. Nå med nye regler. Har du hørt om nye fraværsgrenser? Ja, kudder med livet. Nå venter med lappen til jeg er ferdig på videregående. Russetiden begynner tidlig. Det er mange som etablerer en gruppe. Russetiden skal velges. Stem på meg, og russetiden må bli noe flott vi alle kan dele. Stem på meg, tror jeg der på tabakklubb. Etter hvert kommer juleferien. Første ferien hvor nesten alle har blitt 18. Den skal på kjøpet! Den er så lei. Så kommer nyttår. 2017 er borte! Skoleåret begynner igjen, og russerevyen begynner til form. Hva faen er en revy? Vet du, søren er sikkert noen bullshit-dramadrømme. Ja. Våren begynner å nærme seg. Prøve og innleveringsinnspurten starter. Jeg har bare 6 prøver, 13 innleveringer, og så har jeg 6 ekstra prøver. Skjønner du? Jeg har dobbelt så mange. Mai nærmer seg med stormskritt, og russetiden er i startfasen. Livet er herlig! Natt til 17. kommer, og alle er klare til å ta det helt ut. Jeg har ikke riktig det! Kan vi ikke bare sove med kroppen her da? Etter en par måneder med alkohol og festing skal ungdommene igjen opp til eksamen. Det er en stor glede for meg å melde at Åse Marie Sandmark har kommet opp i matte. Jeg har jo ikke matte engang! Hva er jeg med? Jeg vet ikke. På avslutningsseremonien stiller musikklinja som vanlig opp som underholdning. Hva lører de folk på nå? Jeg vet ikke, men den sangen skal være 1 time, og de hopper sikkert 2. Klassekamerater klemmer og gråter. Familien tar bilder som et møte på denne viktige tiden i livet. Og etter en fin seremoni er alle ungdommene klare for det nye voksenlivet. Hvor må vi på litt da? Først er det... Ha det da, bøtten! Å, herregud. Hvordan kan jeg gjøre forskjell som russepresident og virkelig gjøre Gjøvik videregående skole super igjen? Som dere dessverre vet, er Gjøvik videregående skole sin drøm død. Det er borte! Fortatt. Men hvis jeg blir valgt, vil jeg ta den tilbake og gjøre den større, bedre og sterkere enn noensinne. Russetiden handler om å feire 13 års skolegang. Denne tiden handler om venner, samhold, alkohol.
Ikke for å glemme sex. Jeg mener jeg kan skape og dele det lille ekstra for årets russ. Det er veldig viktig å holde sammen mot uønskede situasjoner som dårlig festing eller lame russmusikk. Ingen er tøffere mot dårlig festing enn Henrik Skjermen. Og ingen vil ta kampen mer enn president Henrik Skjermen. Og jeg vil jobbe hardt for å gjøre russefeiringen uforglemmelig for alle som stemmer på meg. Og jeg vil gjøre dette med store, dyre og bra fester for oss her på Gjøvik videregående skole. Og vi skal holde disse innenfor Gjøviks grenser. Vi skal sammen bygge en mur, perfekt mur, rundt Gjøvik for å holde Toten og Hedmarkusen utenfor. Ingen totinger og hedmarkusen skal få komme hit og terrorisere våre Gjøvik-fester. Hold kjeft. Mitt styre er så sterk sammen for å gjøre alles rustig og uforglemmelig på denne skolen. Hvis jeg blir valgt, vil jeg sette venner, glede og samhold i store bokstaver. Jeg vil fremheve budskapet Make Gjøvik Great Again. Så hvorfor skal jeg stemme meg? Vel, jeg har vel sagt det meste. Make Gjøvik Great Again! Jeg foreslår at vi begynner med å oppdrukke ærlig, hva?
Kari. Ja. Kari Klam, da. Ja. Kari Klem. Ja. Henrik. Ja. Frans. Han har slutta. Slutta. Han slutta i fjor. I fjor. Jeg foreslår at vi setter fraværen på Jens. Anders. Ja. Beate. Ja. Esmeralda. Ja. Ida. Ja. Sofia. Ja. Gudrun. Ja. Hey!
I min kultur respekterer vi hverandre.
Og du kødder ikke med andre sine kjærester og forhold. Hvis du vil få den respekten tilbake, må du først vise at du er verdig. Og det er sykt viktig at ingen bryter disse reglene. Du sa meg. Er det virkelig så tøft å være muslim? Jeg er muslim!
hadde vært fint å virke en sånn planlagt og fred. Hvis du ser her, nå tror jeg ikke noe litt så high-five, men... altså, jeg kan ikke lære på ting hvis jeg ikke kan det, sant? Derfor så må jeg lære meg det først, og så kan jeg lære det først. Men jeg er ikke helt sikker på at den her har blitt litt rar, men det skulle egentlig være en slags skutte drar. Jeg føler bare noe takk for det utrolig deilig det å se alle dere samlet. Jeg føler liksom en wow som kan være med å bringe oss gjennom dette. Ja. Er det noen som har planlet noe crazy shit etter at det ble ansatt, eller? Ja. Ok. Pips. Alright. Hør nå. Fordi jeg har den beste ideen ever! Konga-toget! Ok, alle sammen bare går opp i Storgata med hendene på hverandres skuldre, og så bare ta-ta-ta-ta-ta, hei! Og så her. Ta-ta-ta-ta-ta, hei! Det blir bare så bra, ikke sant? Og publikum kommer til å elske det. Skjønner du mener? Neste. Knutsjef, hva har du? Jo, jeg har planlagt noen knuter som er helt perfekt for sesongen. For nå er det jo meldt pent vær, båtene legges ut, og det er snart seilsesong. Så hva er det bedre enn å få satt inn litt flaggstikk og pålestikk, hæ? Jeg tror kanskje du har misforstått litt. Det er ikke skipsknutter eller rusknutter. Selfie! Altså, det er bare helt sjukt nå, liksom. Fordi at på Insta så har vi fått over 200 følgere. Og jeg føler meg bare helt til Lina Gomez her, liksom. Så jeg tenkte at du da, ærede president, du kunne gå i enda et med Doa. Fordi det her blir jo forsiktet uten tvil. Og så kanskje hvis du bruker et sånt Rema 1000-bøtten, så kanskje du kan få litt spons. Og så tenkte jeg at sånn, altså ta en cinnamon-challenge på Instagram. Det blir jo sykt bra PR. Hva du fikk, hæ? Cinnamon-challenge er ikke det farlig, da. Jeg kan skaffe for seg. Altså, whatever. Bro, hva er det? Takk skal du ha, ærlig president. I mitt budsjett så har jeg medregnet den politiske informasjonen fra den borgerlige høyre side, og økonomistyrets muligheter til sammensvarte redningskapital i et fjordløs budsjettkutt etter kraftig... Bro, what the fuck? Vi har masse spenn, ok? Ja, det stemmer. Volka, forfatter, gå. Ja, det er alle dypere flatteøkonomisjef, rabatt 60 000 kroner. Og altså, Ricardo fra Oslo supplerer oss med de eksotiske damene. Altså, eksotiske damer og elsker den ideen. Stand man, eksotiske damer. Nei, men folkens, er det flere innlegg om cash mens vi er innom det? Ja. Altså... Russetiden, den er jo en tid på moro, og alle typer på moro. Kanskje du burde legge en liten damper på... Ja, sånn det var, men... Å nei, fy da. Ja, altså, for det er jo tross alt fremtiden vi snakker om her, og vi må ta vare på den og være gode forbilder, ikke sant? Ja, ser du mitt barn? I den hellige salvingen i russetoppen. Jeg mener, tror du vi smører øl på fandes for gøy? Nei. Det er inngåelsen i et hellig bånd. Og som representant for den hellige ortodoxe russekirke, så synes jeg vi må fokusere mer på all den andre moroen vi kan ha sammen. Som drikkedreker, sommerreser, ja, og kanskje en liten bønn. Ok. Hva pokker? Nei, så er ikke det strykt inn en gang. Selvfølgelig, herr president! Altså, folkens, det er... Det er russetiden vi diskuterer, altså hva alt er babbel om å ta vare på fremtiden sin, og salmlesing, og hva var det siste? Bønn, sør! Ja, bønn, altså, vi kommer aldri til å leve i gullalderen.
Og vi fortsetter dette tøvet. Men hva med Herren? Ja, herre meg her og herre meg der. Herregud, er det noen gode forslag, Rona, som ikke aldri har tøvet å vaske oss? Det er misten og sør. Ja, whatever. Aksjonssjef. Ja! Alt er timet og tilrettelagt, sør. Operasjon Rosa, sak 0915, presis. Utmerket. Avgjør, sjef. Ja, revysjef, hva? Det her kommer til å bli så jævlig bra, folkens! Vi har verdens beste mann som har fått det! Hvis vi holder verden her oppe! Det blir så jævlig bra! Du må slutte med de greiene en ferdig. Hei, sjef! Stan! Skål, sør! Vel, folkens. Jeg kan si oss ferdig her nå, for jeg har en massasjeomtale om 5 minutter reaktor. Ikke å bli for sent. Nei, ikke president. Ja, ja. Gjør det, folkens! Kom igjen, kom igjen! Hurra, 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 vi to har det jammen bra. Her i tjena, tri en rus.
avisen, ja. Nei, den etterbordet jeg har fått rett. Ja. Ja. Så vanlig, altså. Det er det. Du tenkte på om jeg ville lese mye, kanskje? Jeg tror ikke du forstår deg på sånt, jeg kjære. Mamma, hvem er du din hjem? Hvor har du funnet den? Under senga. Mamma, din dyre. Hva er det for noe, mamma? Du vil ikke høre hvordan mamma og pappa møtte hverandre? Ja, fortell deg hvordan mamma og pappa møtte. Fortell deg nå. Ja, nå skal du høre. Du vet, på vår tid, så var det noe som het Tinder og Hot or Not. Tinder og Hot or Not? Hva er det? Det var sånn app hvor du lastet ned, og så kunne man lage en profil, altså sverte man på høyre på den man likte. Høyre, så den man ikke likte. Så sverte man til venstre. Ja. Så var det sånn at jeg sverte til høyre på din mor. Og så var det plutselig en match. Og så utvekslet vi Snapchat. Som bilde. Plutselig da, så sendte faren din bilde. Hva da? Ja. Hva da, mamma? Av hva da? Hva sendte pappa bilde? Og så plutselig så var de på vei. Wow, er det sånn man lager barn? Ja, ikke helt. Men vi kommer til det. Tiden forbi.
Willy Boy. Du og Nora, det jo koselig. Nei, jeg er sær. Isak, jeg din guru. Jeg glemmer jo ikke deg, vet du. Nei, bro. Du må se slutt med greia der, altså. Nei, gutta, sjekk det her. Herregud. Nora, ha det.
Is
hit, Beate. Dette er sjefen vår, og vi har noe til deg som vi, alle vi deltakerne, har fiksa til deg. Å, det er så nytt. Fordi vi elsker deg. Se nå. Fordi det er noe spesielt, for man pleier å få blomster på sånne greier. Men Beate liker andre ting bedre, og det har de i lomma. Så du får gavekort på Rema 1000 på 500 kroner, altså!